President. Flere har i løpet av dagens finansdebatt vært inne på urolighetene i finansmarkedene både i EU og USA. Viktige handelspartnere for Norge og den åpne norske økonomien. Usikkerheten knyttet til faktorer rundt statsbudsjettet er større enn normalt, og vi må være forberedt på et nytt økonomisk tilbakeslag også kan ramme Norge. I tider som dette er det ekstra viktig å styrke de faktorer som sikrer vekst, verdiskaping og sysselsetting. Fra Høyres side er vi opptatt av å møte denne utfordringen med å skape trygghet gjennom styrket kunnskap og økt konkurransekraft. Vårt alternative budsjett og våre prioriteringer følger opp nettopp dette sporet, blant annet gjennom en solid satsing på forskning og teknologiutvikling. Flere beskriver etter hvert en todelt situasjon for norsk industri. Den delen av industrien som er rettet mot petroleumsaktivitet, har stort sett god ordretilgang og høy aktivitet. Utfordringene for denne delen av industrien er kanskje først og fremst å sikre rekruttering og tilgang på nok kompetanse. Den andre delen av industrien i Norge, som henvender seg på de mer tradisjonelle eksportområdene, møter i stadig større grad en lavere etterspørsel og dårligere betalingsevne i sine markeder. Dette er en situasjon som må tas på alvor. Grunnleggende forutsetninger for fremtidens arbeidsplasser i et høykostland som Norge er at de bygger på et høyt kunnskapsnivå og at vi har konkurransedyktige rammebetingelser. Disse utfordringene møtes ikke med kutt i forskningsmidler eller manglende tiltak for å styrke resultater i norsk skole. De møtes heller ikke ved å favorisere utenlandsk eierskap til norsk industri på grunn av den særnorske formuesskatten. Disse utfordringene møtes best ved Høyres offensive politikk, og jeg har lyst til å nevne 2 eksempler. Høyre foreslår å etablere et stort miljøteknologifond. Vi har store utfordringer i å redusere klimautslippene både globalt og nasjonalt. Dette arbeidet må sannsynligvis først og fremst gjøres ved at vi utvikler smartere teknologiske løsninger innenfor flere sektorer, enten det dreier seg om energiproduksjon, energieffektivisering eller transport, for å nevne noen. Her ligger et stort mulighetsrom for norsk industri og norske kompetansemiljøer, som vi fra Høyres side ønsker å tilrettelegge for at blir utnyttet. Et annet eksempel er midlene Høyre ønsker å gi til forskning, blant annet innenfor petroleumssektoren. Historien viser at det ikke finnes noe annet område hvor vi får mer igjen for hver krone investert i forskning. Høyre har et ambisjonsnivå om at den statlige andelen til petroleumsforskning skal ligge på rundt 600 millioner kroner årlig, og vi bevilger 100 millioner kroner utover regjeringens forslag i dette statsbudsjettet. Denne forskningen er viktig blant annet for å sikre at vi kan få mer kostnadseffektiv produksjon på norsk sokkel, og ikke minst at vi klarer å øke utvinningsgraden.